Velkommen til Karmels hage. Vi fortsetter i dag med å lese fra Fader i dine hender av broder Wilfrid Stinesen, Lunde Forlag. Vi ber sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tunge mål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt. Og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus vår Herre. Amen. Forstå hva som er Herrens vilje. Efeserbrevet 5,17. Så fremt det finnes en Guds vilje, for enhver detalj i vårt liv, da er det vår oppgave å prøve å forstå hva som er Herrens vilje. For å kunne lyde, må vi lytte. Gud taler til oss både utenfra og innenfra. Han taler til oss gjennom Bibelen, som er hans ord, og gjennom kirken, menigheten, som tolker og forkynner hans ord. Den universelle menighet er inkarnasjonens forlengelse, og har av Jesus selv fått garantien at han står for hva den sier. Den som hører dere, hører meg, og den som forkaster dere, forkaster meg. Lukas 10, 16. Denne Guds vilje som kommer til oss utenifra må prioriteres. Dersom det oppstår en konflikt mellom det jeg personlig kjenner innifra som Guds vilje, og det som en samlet kristenhet forkynner som Guds vilje, bør jeg velge det siste. Selvfølgelig skal mennesket følge sin samvittighet, men det hører til den kristne samvittigheten først og fremst å la seg opplyse av Bibelen. For en kristen er kirken mater et magistrata. Han lar seg også oppdra og formes av menigheten. Gud taler også til oss gjennom omstendighetene, som jamfør første kapittel, og våre selvfølgelige daglige plikter. Ved siden av disse klart utstrakte veier finnes det imidlertid områder der stiene ikke er så tydelig markerte. Skal du kjøpe TV eller ikke? Eller dersom du har TV, skal du se dagens program eller ikke? Verken Bibelen eller kirken sier noe om dette. Iblant leder omstendighetene i en viss retning. Men iblant gjør de det ikke. Her gjelder det å lytte til Gud som taler innifra. Vi tror også å ha en ånd inni oss som vil lede oss, og han stiller seg ikke likegyldig til hva vi gjør. Når vi ber om lys og ledelse i en bestemt sak, så svarer han ikke. Det er det samme for meg, gjør som du vil. Han arbeider alltid i en bestemt retning. Ikke bare allment og abstrakt gjennom eksempelvis å peke på kjærlighetsbudet, men konkret og direkte. Han vil at vår handling skal bære frukt, at lampen skal settes i staken så den lyser for alle i huset. Matteus 5, 15. Hvordan vet man hva Gud vil? Man bør peile inn hva hjertet sier. Lytte til det, skriver de Cusade. Hjertet er Guds viljes tolk i alle livets situasjoner. Guds tilslørte handlinger avslører sine planer for hjertet, ikke først og fremst på tankens vei, men på følelsen, par instincts. Den skolastiske teologien snakker om potentia obedientialis, en sjelsevne som gjør oss i stand til å lyde. Den ligger dypere enn alle andre sjelsevner. Det er gjennom dem vi er åpne for Gud og i direkte kontakt med ham. Den er medfødt hos menneskene. Ettersom Gud vil åpenbare seg for alle, skaper han mennesket slik at det er i stand til å ta imot denne avsløring. Helt ifra fødselen av finnes det en dør i mennesket som er åpen mot himmelen. Dessverre synes det ofte å være oppdragelsens hensikt å stenge denne døren. Hvordan fungerer så denne lydighetssansen? Den reagerer på Guds vilje gjennom en indre dragning, et instinkt, en intuisjon,
De Caussade taler ofte om «attraits non suspects», en indre tiltrekning som det ikke finnes grunn til å mistenkeliggjøre. Det krever ikke stor innsikt i menneskenaturen for å forstå at ikke enhver dragning kommer fra Gud. Jo bedre man kjenner seg selv, og fremfor alt jo bedre man kjenner Gud, desto lettere blir det å skille mellom det som kommer fra ens egen egoisme, og det som kommer fra et dypere nivå i vår personlighet, der Gud bor. Ettersom Gud er en fredens Gud, 1. Korinterbrev 14.33, leder hans vilje som regel til en dypere fred. Vår egoisme derimot leder til skuffelse og tomhet. Her har vi et kriterium som hjelper oss til å gjenkjenne Gud. Om vi etter å ha sagt ja til en indre dragning og kjenner den dype fred senke seg i våre liv, får vi tro at vi har sagt ja til Gud. Ofte vet vi allerede på forhånd om en handling kommer til å gi oss fred eller ufred. Det utvikles hos oss en dømmekraft som gjør det lettere å kjenne at Gud bekrefter vår holdning og holdninger og handlinger. Et typisk eksempel på en indre dragning som kommer fra Gud, er kloster eller prestekallet. Hvordan kan jeg vite at jeg har et kall, spør man ofte. Som oftest ikke ved at man hører en røst fra himmelen som sier at man har, hva man har å gjøre, men gjennom en voksende indre trygghet på en guddommelig innbydelse. En sikkerhet som ytterligere bekreftes av den fred man erfarer når man, ofte etter mye opprør og langvarig kamp som viser at man forstår kallets alvor, endelig kapitulerer for Gud. Å lytte til ånden som taler innenfra er noe helt annet enn å adlyde visse regler eller gjøre sin plikt. Vi forstår forskjellen best når vi tenker på Jesus. Det han gjør er ikke å virkeliggjøre en detaljert plan som han har i lommen. Hans kjærlighet til Faderen er så stor at han ikke et øyeblikk vender blikket bort fra ham. Han betrakter til stadighet sin far for å vite hva han skal gjøre. Her står alltid kjærlighetens tegn. Her pågår en kontinuerlig dialog med Faderen. Vil du, spør Faderen. Ja, Fader, sier Sønnen. Vi er langt fra Kants kategoriske imperativ, eller fra den platte og glattstrøkne moral som kristendommen ofte reduseres til. Mange venner seg til Gud først når de står overfor et viktig og avgjørende valg. De anvender Gud som en datamaskin som må gi svar på visse spørsmål. Man skal ikke overgi sitt liv i Guds hånd, skriver Martin Lønneboe, med ønske om at hans vilje skal skje bare når det gjelder valgsituasjoner. Det er feil. Ofte får man ikke noe tydelig svar når man i bønn stiller spørsmål til Gud. Man kan stå der, like rådvill, både før og etter bønnen. Det som er hemmeligheten med den evangeliske sorgløsheten, er ikke at man av og til overgir sitt liv til Gud. Hemmeligheten er i stedet: forlat aldri Gud. La hele livet hvile i hans mektige og samtidig ømme Faderhånd. Vær den som frykter Herren, lærer av ham den vei han skal velge. Salme 25, 12. Om vår lydighetssans ikke er skjerpet gjennom uopphørlig å si ja til Guds klare, faste vilje, så kan vi ikke forvente å kunne fornemme hans vilje når vi befinner oss overfor et virkelig vanskelig og uklart valg. Åpenhet og tilgjengelighet. Forutsetningen for å kunne kjenne Den hellige ånds impulser er en grunnleggende holdning preget av villighet og åpenhet. Denne holdning kan vi lære av Maria. Hun kunne aldri ha blitt Herrens mor om hun ikke først hadde vært Herrens tjenerinne. Hun stiller ingen unødige spørsmål om hvilken vei hun skal velge. Hun vet at hans vei er hennes vei. For en kristen som vil gjøre seg bemerket innenfor Gud, skriver Adrian von Speer, finnes det alltid en mulighet til på egen hånd å gjøre storverk. Men det fører ikke til noe. Den sanne vekst består i, uten forbehold, å stille seg til rådighet for Herrens ennå ikke åpenbarte vilje.
Denne form for beredskapsvillighet er typisk katolsk. Bare den frembringer en fullstendig åpenhet. En katolikk velger, i overensstemmelse med Herrens eksempel, aldri noe spesielt og særegent. Han velger lydigheten og ikke noe annet. I en kommentar til Paulus ord vet dere ikke at deres legemer er Kristi lemmer. 1. Korinterbrev 6,15 skriver hun. Dette at Herren råder over og disponerer oss, er ikke bare noe teoretisk, slik at det praktisk talt aldri eller bare unntaksvis skulle bli aktuelt. Men aktuelt og absolutt, noe som ytrer seg i fordringen av total lydighet. Han vil bruke oss slik det passer ham. Med samme selvfølgelighet som når vi mennesker bruker våre lemmer, vi behøver da heller ikke i hvert tilfelle veie for eller imot, om vi denne gangen skal la oss bruke eller ikke, eller hvor langt og hvor lenge, eller spekulere på om Herren virkelig har bruk for oss, om ikke noen annen like gjerne kan gjøre ham denne tjenesten. Det finnes bare én vilkårsløs beredskapsvillighet, én vilje til å si ja, én lydighet som egentlig ligger mer på Herren enn hos oss. Vi burde så til de grader være Kristi lemmer at vi tar imot hans impulser, slik kroppens lemmer forstår den menneskelige viljes impulser og omsetter dem i handling. Herrens vilje til å bruke oss berører alt i oss, ikke bare det som vi kjenner til, men også alt som er ukjent for oss. Ja, til og med det som er oss ukjent. Du kan mer enn du tror, sier Gud til hver enkelt av oss. Det finnes så mye i oss som slumrer og venter på å bli vekket. Gud vil også gjøre bruk av våre ubevisste krefter og muligheter. Dette forklarer følelsen av überforderung, som før eller senere oppstår når man stiller seg til Guds rådighet. Man tror at man ikke orker, at Gud krever for mye. Men man er i stand til å utrette mer enn man tror. Man makter fullt og helt så mye som Gud vil. Når han gir et oppdrag, forplikter han seg selv til å tilføre den kraft som behøves for å utføre oppdraget. Om det ikke holder med å vekke sovende krefter, skaper han ny kraft, eller gir av seg selv, slik han gjør gjennom sakramentene. Hvilken prest kan i egen kraft si: «Jeg løser deg fra dine synder»? Det å nullstilles. Det å stille seg til Herrens disposisjon forutsetter og innebærer at man nullstilles. Det å være rede og det å være satt på nullpunktet er to sider av samme sak. Å være stilt på nullpunktet er når du ikke foretrekker det ene fremfor det andre. Man dras ikke mer til det ene enn til det andre, eller om man gjør det, så bryr man seg ikke om denne tiltrekningen. Man lever ikke i den. Man vil ingenting annet enn dette, at Guds vilje skal skje på jorden som i himmelen. Når man velger mellom to ting, velger man ikke det ene og avviser det andre. Et slikt valg er alltid en begrensning og en forminskning. Man velger bort noe annet. Den som er stilt på nullpunktet, velger derimot aldri bort noe. Han velger jo ikke en ting, men Guds vilje. Lille Res, jeg velger alt, er i sin barnslighet ikke noen indre motsigelse. Den som velger Guds vilje, mister ikke noe i det hele tatt. Hvordan skulle man miste noe gjennom å velge Gud, han som er alt? Sirak 43, 27. Det er vår egoistiske vilje, vår naturlige favorisering, som gjør alt så smått og trangt. Så snart man oppgir alle sine ønsker, begynner man å få del i Guds uendelighet. Dette er ikke noe man vet gjennom troen alene, men også noe man tydelig får erfare. Jo mer man nærmer seg nullpunktet i sitt viljesliv, jo færre planer legger man. Hvor mye av vårt planleggingsarbeid er ikke bortkastet tid? Vi planlegger massevis som aldri inntreffer.
og må stadig endre våre planer. Den som er nullstilt, kan vente. Han har tålmodighet. Guds vilje kommer til å vise seg når tiden er inne, ikke før. Martin Lønneboe snakker om viktigheten av å gi livet tid. For de fleste av oss er en rask beslutning ikke særlig god. Fremfor alt ikke om den er grunnlagt på en tilfeldig følelse eller intellektuell analyse. De dype beslutningene bør skje med hele kroppen, ikke minst med hjertet. I hjertet, hvor ånden bor, registrerer vi hans impulser. Ånden har sine planer, og når vi lar tiden arbeide, avslører han dem for oss. Kanskje finnes det ikke en mer effektiv måte å dø bort fra seg selv enn nettopp gjennom tålmodighet. Det naturlige mennesket vil vite hva som kommer til å skje. Vi vil alle forutse, bestemme, legge planer. Det finnes ingen grenser for menneskets impulsivitet. Gjennom å ikke lytte til slikt, men i stedet tålmodig lytte til det ånden sier til vårt hjerte, går den gamle Adam mot en sikker død. Man misforstår uttrykket nullstilthet fullstendig om man tror at en slik holdning gjør mennesket til en marionett. Gud vil ikke at mennesket adlyder som en maskin. Mennesket har en viss personlighet med et bestemt temperament, med en viss kraft og bestemte gaver. Alt hva mennesket er og har, må bli en del av tjenesten. En kristen må elske Gud med hele sin kraft. Mennesket er ikke et viljeløst redskap som utfører sitt arbeid mekanisk. Når Gud vil at et menneske skal utføre et stykke arbeid, så blir nettopp dette arbeidet kjært for ham. Han bør elske det med samme kjærlighet som han elsker Gud. Det krever en total hengivenhet og overgivelse. Guds vilje svever ikke høyt over selve arbeidet, heller ikke langt bak arbeidet. Guds vilje finnes i selve arbeidet. På samme måte som Guds ord er inkarnert, er det også med hans vilje. Å leve i nuet. Det er en uutgrunnelig kilde til forundring og beundring at Guds vilje, som er så stor og omfattende at den inneslutter hele universet, samtidig kan gjøre seg så liten. La oss se på eukaristien, nattverden. Man kan møte Gud i naturen, beundre hans makt og majestet i stormen, hans uendelighet i havet. Men man møter ham mye nærmere i den lille hostien. Der, i dette lille stykket brød, er hele hans totale nærvær konsentrert. Slik er det også med Guds vilje. Jeg kan med Teilhard de Chardin spekulere på Guds vilje med verden og menneskeheten, over utviklingen mot endepunkt omega. Men jeg lever mye mer i Guds vilje når jeg gjør det enkle, banale arbeidet som han har gitt meg å gjøre akkurat nå. Ja, jo mer bevisst jeg lever, jo mer konsentrert i øyeblikket, desto mer blir jeg ett med Guds vilje. Det er i det aller minste jeg møter det største i verden. Ethvert menneske kommer til verden med en drøm om å gjøre noe stort i livet, sette spor og bære frukt. Det er Gud selv som inspirerer til denne drømmen. Det er jo han som gjør mennesket stort. Men du gjorde ham lite ringere enn Gud, og kronet ham med ære og herlighet. Salme 8:6. Enn om menneskene kunne forstå at de bare kan virkeliggjøre sin drøm ved å være fullstendig nærværende i det vesle og ubetydelige som man til enhver tid har å gjøre med. Guds uendelighet møter man bare i øyeblikket. Jo mer samlet man er i øyeblikket, desto tydeligere åpenbarer Guds evige nu seg. Guds uendelighet kommer til oss gjennom en trakt. Den blir så liten og smal at vi har vanskelig for å kjenne den igjen, denne uendelighet. Den kommer dråpevis ut av den lille åpningen. Trakten er nuet.
Når jeg setter trakten til munnen, blir jeg nervet av uendeligheten. Dette er noe man kan oppleve. Jo mer konsentrert, jo mer punktvis man lever, desto mer åpner horisonten seg, og man kjenner det som om man lever i en slags grenseløshet. Nuet er Guds evighetsinkarnasjon. Den som lever i nuet, drikker ustanselig evighet. Når man overgir seg, skriver de Caussade, er alt man behøver å rette seg etter det nærværende øyeblikk. Sjelen er lett som en fjær, lettflytende som vann, enkel som et barn. Hele tiden er den like lett å bevege som en ball, slik at den kan ta imot og utføre alt av nåde. Slike sjeler gjør ikke mer motstand enn smeltet metall, og har ikke beholdt noe som fortsatt er hardt. På samme vis som metallet lar seg forme av formen som det helles i, formes de uten motstand slik Gud vil at de skal være. Deres måte å være på er som luften som villig følger hvert vindkast, og som vannet som smidig tilpasser seg alle slags krukker og kar. Det oppstår en enorm smidighet og lettrørthet hos dem som stadig forsøker å leve i nuet. Man er fullstendig synkronisert med Gud. Vanligvis sitter vi fast i det som en gang var Guds vilje, men ikke lenger er det. Eller vi lever allerede i det som antagelig kommer til å bli Guds vilje, men ofte ikke er det. Erfaringen viser at vi hele tiden gjør feilaktige prognoser. Ofte lever vi både i fortiden og fremtiden samtidig, noe som gir oss en følelse av å være spaltet, noe som igjen er den fremste årsak til vår gjengse tretthet. Vi har ikke overlatt fortiden med den skyld og smertelige sår. Vi sleper den fortsatt med oss som en tung byrde. Heller ikke våger vi å overlate fremtiden til Gud. Kanskje vi er redde for at han kommer til å misbruke vår tillit. Hvor mange er det ikke som ikke våger å be, gjør med meg hva du vil. Hva du enn gjør med meg, takker jeg deg. Jeg er rede til alt. Jeg er med på hva det måtte være. Må bare din vilje skje med meg og med alt du har skapt. Allikevel ber vi flere ganger om dagen. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Matteus 6,10. Når vi er så opptatt både med fortiden og fremtiden, så har vi naturligvis hverken energi eller åpenhet for det nærværende øyeblikket. Det eneste øyeblikk som formidler Guds vilje. På samme måte som vi pleier å sitte ved siden av vår sanne personlighet, som er lys i Herren, Efeserbrevet 5,8, så pleier vi også å søke Guds vilje på sidelinjen, på feil sted. Vi kommer alltid for tidlig eller for sent. Vi treffer aldri nuet. Vi er sta og egenrådige og vil alltid ha noe annet enn det Gud serverer. Men blir likevel forbauset når vi får fordøyelsesproblemer. Vi foretrekker enten å spise gamle matrester eller mat som ikke er skikkelig tilberedt. Til tross for det undrer vi oss over at vi ikke er i form. Forsøker man derimot å bli synkronisert med Gud, oppstår det et velbefinnende både i kropp og sjel. Det vokser frem en elastisitet. Å leve i nuet er i virkeligheten en fantastisk gymnastikk. Man både arbeider og opphører med å arbeide. Man leser og forlater boken. Man taler og tier. Spiser og sover. Alltid fullstendig tilstedeværende. Men i et stadig vekslende miljø. Man gjør ikke lenger to ting på en gang, alltid det ene etter det andre. Man vender seg til ulike sider, alt etter som nuet, som Guds ambassadør, innbyr til. Man er som Johannes av Korsets ensomme fugl som vender sitt nebb mot vinden, med andre ord mot Den hellige ånd. Vinden, parentes ånden, pneuma på gresk. Blåser dit den vil, sier Jesus. Du hører den suse. Du vet ikke hvor den kommer fra, eller hvor den farer hen.
Johannes 3,8. Man behøver ikke å vite det. Det eneste det kommer an på er å være føyelig. Denne kontinuerlige gymnastikk er det beste legemiddel som finnes mot den åndelige reumatisme som de fleste av oss lider av. Vi er bevegelseshemmede og trege i reaksjonene, fordi vi henger fast i gamle erfaringer og handlingsmønstre. Når vi er fullstendig synkronisert med Gud, er det ingenting som går oss forbi. Vi får akkurat det han vil gi oss, alltid maksimalt. Samtidig får vi et minimum av unødig besvær og steril lidelse. Hvordan er det med din feber? Skriver jesuittpateren Auguste Valensin de Francois. Forbannet i sin fremtidige eksistens, den vi ennå ikke vet om vår Fader ønsker, men velsignet og velsett på hans sendebud i sin tilstedeværende eksistens. Det finnes ingen motsigelse mellom dette hat og denne kjærlighet, med både anvisning og mottagelighet på samme tid. Når hendelsen er et faktum, er den alltid bærer av nåden. Før den blir det, enn bare seg selv. Ofte noe forferdelig. Dette er en gledens hemmelighet. Amen. Og jeg har lest fra broder Wilfrid Stinesens Fader i dine hender, Lunde Forlag.